Det var jo lenge jeg ikke skjønte noe av poesi, altså da jeg begynte å skrive så var jeg veldig, synes jeg var veldig vanskelig. Poeter gjør jo ikke alltid det så enkelt for folk. Jeg har forsøkt meg på mange forskjellige ting, og jeg skriver, men jeg har alltid skrevet ganske kort. Jeg tror på en måte poesi passer liksom til sånn jeg er. Jeg er mer interessert i det som er her og nå, det, de bildene man får, eller det og liksom de følelsene der, kanskje. Hvis jeg snakker med folk, så liker jeg ofte å snakke om ting som betyr noe. Jeg kan gå veldig kjapt inn i alvoret. Men jeg kan også gå veldig kjapt ut av det og, og være morsom. Og det er mye jeg skriver som jeg tenker er veldig morsomt også. Eller sånn jeg ser på det, noen ganger er det mye humor i det, og det kan være mye humor i det, alvor, og det er mye. Hvis man skriver om for eksempel noen kjærlighetssorg eller sånne ting, så er det jo veldig mye humor og liksom patetisk. Man blir jo veldig sånn selvsentrert og dum når man er i det, så det tenker jeg er fint å bruke også. Altså, det hvor dum man er når man har kjærlighetssorg, liksom. Hvor latterlig man er. Men det er samtidig et alvor, da. Jeg, Alexander Fallo, jeg er 35 år. Og bor i Oslo.